Hvis noen ser noe de liker, så setter jeg pris på hvis noen klipper det. Oh my god! Ah, jeg dør! Oi, oi. Jeg er bygd dobbelt. Hvor mange er det? Er det? Den er innenfor. Den er innenfor, Simon. Respekt for den. Grådig. Åh, tok jeg det blitt da. Teron, den kan du klippe. Ok, look at this. No! Bak oss, bak oss. Tok det? Teron, den kan du klippe. Det er spett på den. Den snakker vi ikke om. Den snakker vi ikke om. Oh, I can play. For a VIP section in the middle with a dance floor, reckless check it steady. Like my necklace started relaxing now. That's what the hell I call a chain reaction. See, money ain't a thing, we still the same. Fy faen, se på han da! Er det... Teron, den kan du klippe. Kanskje skal finne ut en måte å integrere streamer på smart nok av det. Det er brutalt! Sola, se på han da. Ja. Se nå. Ja. Kom an, den flytter seg ikke! Kom igjen! Ah, det er tykk! Er det faen mulig? Oi! Jeg tok en! Du tok en annen til utenom! Ja! Oh my god! Respekt for den!